Kjære alle sammen, jeg håper det mange der ute. Det med stor glede å ønske velkommen til seminar og lansering av rapporten om årsaker til kostnadsvekst i pleie- og omsorgssektoren. KS tok initiativ til en FoU på bakgrunn av at nettoutgiftene til helse- og omsorgstjenester økte med rundt 8% fra 2017 til 2018. Økningen var sterkere enn tidligere, og mye sterkere enn demografiberegningen skulle tilsi. KS fikk selvsagt bekymringsmeldinger fra flere av de største kommunene, som sier at de kom til å styre mot store overforbruk. For de som ikke umiddelbart har tallet i hodet, så kan jeg opplyse om at den 8% økningen tilsvarer hele 6,6 milliarder kroner. Vi trengte derfor bedre forståelse og mer kunnskap om årsakene til kostnadsveksten i kommunale helse- og omsorgstjenester. Vi vet at kommunene erfarer jevnt over økte krav om individuelle tilbud. Og disse kravene er en del av den generelle fagutviklingen, hvor det legges vekt på individuell tilpasning og pasientsentrerte tjenester. Det lett å forstå at det behov og ønsker om individuelle tilbud og tilpasninger. Og det heller ikke slik at det alltid vil innebære en kostnadsvekst. Det selvsagt ikke enten eller. Men det særlig to bekymringsfulle trekk som bekreftes ved denne rapporten. Den ene kostnadsveksten. Vi bekymret for at den effekten det gir over tid og de konsekvensene det gir. Det vil bli krevende å balansere tilbud og behov om veksten fortsetter, og dette forsterkes ved at andelen eldre i befolkningen øker. Det andre kanskje enda viktigere. Mangelen på helsepersonell og folk som kan være med og gi de beste tjenestene. Hvis vi innretter tilbudene våre slik at enetilbud eller antall personell per bruker stadig øker, ja, så det det som vil utfordre tjenestene mest. Vi gleder oss til denne lanseringen, og det med meget stor interesse vi ønsker våre forskere velkommen til å si resultatene. Da gir jeg ordet til dagens møteleder, Helge Eide, vær så god. Tusen takk for det til vår styreleder, Gunn Marit Helgesen. Mitt navn Helge Eide, jeg leder området for samfunn, velferd og demokrati i KS. Denne rapporten som vi lanserer i dag, det et samarbeid mellom Nordlandsforskning AS og avdeling for helseledelse og helseøkonomi ved Institutt for helse og samfunn på Universitetet i Oslo. Og begge disse forskningsmiljøene med i dag, og vi starter med å gi ordet først til Nordlandsforskning og Therese Andrews. Vær så god. Den rapporten som vi skal presentere i dag, den har titelen Årsaker til kostnadsvekst i kommunale pleie- og omsorgstjenester, som nu har vært nevnt her. Og den basert på et oppdrag for KS som ble gjennomført i perioden fra februar 2020 til og med november 2021. Og som man Helge nettopp nevnt, så det et samarbeid mellom Nordlandsforskning og avdeling for helseledelse og helseøkonomi ved Universitetet i Oslo. Hvor Nordlandsforskning har hatt prosjektledelsen og gjennomført case-studier, mens teamet fra Universitetet i Oslo har analysert registerdata. Det som også ble nevnt innledningsvis her at oppdraget gikk ut på å forklare den veksten som hadde vært observert i perioden 2017-2018, hvor det var på landsgjennomsnitt rundt 8% i vekst. Og som vises her i figuren, så det oransje hjemmebaserte tjenester, og det blå institusjonsomsorg. Og hvor vi ser her at det omtrent det dobbelte av den veksten som hadde vært i året før. Så det vi skulle ha forklart da, som KS ønsket, det var hva som ligger bak utgiftsveksten, og blant annet å se på hva slags områder hvor veksten har vært sterkest, og hvordan kostnadsveksten arter seg innenfor forskjellige tilbud og tjenesteområder, og hvordan utgiftene blant annet har vært fordelt mellom yrkesgrupper.
Teamet fra Nordlandsforskning har da, som nevnt, gjennomført case-studier, og det har vært i 15 kommuner, hvor vi da har intervjuet ledere på forskjellige nivå, fra kommunedirektør til enhetsleder for hjemmebaserte tjenester. Og da når vi skulle velge ut disse 15 kommunene, så tok vi utgangspunkt i de som hadde høyest vekst, det vil si de som lå over landsgjennomsnittet på fra 8% og opp under 30, som faktisk var det som kom fram i KOSTRA som det høyeste. Og da hadde vi noen av 50 å velge mellom. Men det som også viser når vi gikk gjennom KOSTRA-tallene for å se hvem vi nå var hensiktsmessig å velge, og tok kontakt med en del kommuner for å invitere dem som deltaker, så fikk vi opplyst at registreringen i KOSTRA ikke var riktig. Så at det kan jo være noe som påvirker gjennomsnittstallene, med at det blant annet ikke var registrert statlig refusjon. Så at det er noe som da ser litt høyere ut i veksten enn det egentlig var. Så vi også samtidig på kommuner som hadde hatt utgiftsvekst innenfor helse- og omsorgstjenester per innbygger. Men samtidig så måtte vi ha litt variasjon ellers etter kommunestørrelse, etter geografi og etter KOSTRA-gruppe. Når vi satt igjen med de her 15 kommunene, så var det i befolkningsstørrelse fra rundt 1000 som det laveste til noen og 50 som det høyeste i innbyggertall. Det er fra 8 forskjellige fylker, det er innland og kystområder som er med, og det er 10 forskjellige KOSTRA-grupper. Resultatene som jeg tar med her i dag, det er i hovedtrekk. Det er ikke alt som kommer med, men så det står jo mye mer utfyllende i rapporten. Men det som viser seg i disse 15 kommunene, det er at det er bare unntaksvis er det ett område som forklarer veksten i den enkelte kommune. Stort sett så handler det om at mange forskjellige ting summert seg opp til en samlet høy utgiftsvekst. Litt varierende fra kommune til kommune, da, hvor mange, noen kommuner sa at det hadde vært lettere å oppgi hva slags områder som ikke hadde vokst enn å trekke fram de som hadde vokst. Det som dominerer i fortellingen om kostnadsveksten, det er ressurskrevende omsorgstjenester. Og der er det snakk om økning både i antall brukere og i bistandsbehov. Og når det er snakk om økt bistandsbehov, så var det oftest at en bruker trengte 2-1 bemanning i stedet for 1-1 heldøgns bemanning som de hadde hatt tidligere. Og i de fleste kommunene av de som nevnte ressurskrevende omsorgstjenester, så handlet det om psykisk utviklingshemmede. Både at de hadde fått flere brukere, og at den enkelte brukere hadde høyere bistandsbehov. Så i flere kommuner så er det jo tilfeldig at 4-5 unge brukere flyttet ut fra familiehjemmet samtidig, som de da gjorde i en alder mellom 18 og 25 år. Det variert litt både innad i den enkelte kommune og mellom kommunene. Så er det også snakk om tilflytting fra andre kommuner. Det kommer brukere som ofte ser det fra en mindre kommune til en litt større, og ikke nødvendigvis bare regionsenterkommune, for at den kommunen som de flyttet til hadde bedre tilbud til disse unge. Så er det også snakk om flyktninger med store bistandsbehov, som kom til landet i 2015, og så da ble bosatt i disse kommunene her. Andre brukere som også hadde vært økende, var brukere med demenssykdom. Også der var det flere som fikk 2-1 bemanning i private boliger, i heldøgns. Bemanning i private boliger, det kunne være snakk om barn av innvandrere etter familiegjenforening, trafikkskadde var det flere som hadde, og ikke minst dette med at flere hadde passert 67 år, og det var også inkludert psykisk utviklingshemma, som da ikke får refusjon, eller går utenfor refusjonsgrunnlaget. Så det er også snakk om tjenester, kjøpt tjenester enten fra private aktører eller fra nabokommune. Ofte så handler det om de små kommunene som i de tilfellene det var snakk om bruk av tvang til noen brukere, eller 2-1 bemanning i private boliger, så skal minst én i hvert team ha
utdanning på bachelornivå som et minimum. Og alle hadde ikke, av de minste kommunene kunne ikke oppfylle dette kompetansekravet, så det kostet jo ekstra å kjøpe. Og da, som vi tatt med til slutt her, endring i kompensasjon, hvor innslagspunktet har øket for det man får refundert fra ressurskrevende omsorgstjenester. Brukerstyrt personlig assistanse har også økt, så vi da etterpå viser Trond og Terje her viser i tallmaterialet, og det har vært en gradvis økning også i disse kommunene etter 2015. Unnskyld. Som sagt, det er også økning både i antall brukere og i omsorgsbehov, og også der hadde enkelte kommuner erfart at de har så godt tilbud at de trekker til seg brukere fra andre kommuner. Så var det jo en del også som fortalte om at fylkesmannen, så det heter da i disse intervjuene her gjennomført i 2020, da heter det fylkesmannen, nå statsforvalteren, hadde overprøvd kommunale vedtak, sånn at enkelte brukere hadde fått mye dyrere løsninger enn det som kommunen hadde gått inn for fra starten av. De såkalte tradisjonelle hjemmetjenestene, der hadde også vært vekst i brukervolum, gradvis da, etter at samhandlingsreformen var fullt innfaset i 2016. Og det var også vekst i timer per bruker, noe som ikke er overraskende når de har fått flere oppgaver og flere brukere i tråd med samhandlingsreformen. Og her er det jo snakk om somatiske lidelser, det var snakk om behandling i eget hjem, til relativt avansert behandling, også mer i de større kommunene enn i de mindre. Det var snakk om pleie av terminale og nye oppgaver, så det kunne være både kreftsykepleie og blodtransfusjoner. Så det variert litt. Men så ser de også, eller kommer også frem den økningen innenfor psykisk helse og tung psykiatri som noen snakker om. Og der var det også mye unge brukere. Og også brukere med rusproblemer. Så det er en helt tydelig dreining mot at brukerne er yngre. Og så hadde jo flere tjenester under oppbygging som også hadde kostet. Og det var tjenester til i forbindelse med psykisk helse og rus. Unnskyld. Men så også, noen var i forkant med å ha bygd opp sitt tilbud til personer med demenssykdom, dagsenter, så da var et par år i forkant av pålegget som kom fra januar 2020. Kommunalt, hopp over nå. Kommunalt akutt døgntilbud var også pålagt i forbindelse med samhandlingsreformen og nedfelt i lov om kommunale helse- og omsorgstjenester fra 2011. Den skulle da ha vært i full drift også fra 2016, men her var det en del som var på etterskudd og ikke hadde drift eller full drift før i 2017-18. Så var det jo også noen av de større kommunene som hadde øket volymet på sitt tilbud, blant annet til det dobbelte som kom frem i to kommuner, to av de største, men hvor den ene kommunen måtte redusere sitt tilbud igjen til det det opprinnelig var, for at det ble ikke brukt. Også en del av de små kommunene hadde etablert sitt tilbud som da ikke ble brukt eller lite brukt. Men så var det noen da som brukte disse såkalte CAD-plassene som avlastning etter utskriving av pasienter fra sykehus, som ble skrevet ut tidlig fra sykehus. Det kommer i neste her. Flere hadde vært litt sånn på etterskudd med etablering av heldøgns omsorgsboliger, som mye av veksten i deres kommune hadde gått til det da i den perioden der. Noen hadde etablert flere sykehjemsplasser, både store og små enheter i sykehjem. Så var det også noen som hadde måttet reetablert kapasiteten i sitt sykehjem, for at de hadde bygd ned for mye i noen år på forhånd. Og de måtte reetablere enten på grunn av at de erfarte at det var økende behov, eller at det var betydelig press. Det var seg fra politikere, fra media eller fra kommunens innbyggere.
Og så i den sammenhengen her så hadde det vært betydelig økning i flere kommuner på dagbøter for utskrivningsklare pasienter. Og det hadde jo sammenheng med at de hadde ikke nok plasser i institusjon til avlastning. Så jeg tar med et sitat her fra en av lederne i en kommune som sier det at det naivt å tro at en skal reformere ved å gi sykehusene lavere utgifter, så det kommunene som får utgiftene. Og i det bildet så boten for liggedøgn, som kan være 4-5 000 kroner i den perioden her, i det bildet så boten for liggedøgn relativt lav, så hadde det ikke vært for at det gir dårlig omtale, så hadde det kanskje blitt mer brukt. Og vi ser at de blir sykere og sykere, de som skrives ut, og i prinsippet så skal de reise hjem, men det flere og flere som har korttidsplass hos oss, og der ser vi at det blir stadig tettere og tettere. Det var mye bruk av vikarer, og også betydelig økning i utgifter til vikarbyrå. En av kommunene som med her, det var en av de største kommunene, peker på en økning i egen kommune fra 13 millioner i 2017 til 43 millioner i 2018. Så det var en voldsom økning. De tok affære da, når de ble oppmerksom på dette, og heller ansatt flere folk, så kommer jeg litt tilbake til her. Men en studie på landsbasis viser at det var en økning i bruk av vikarbyrå, som kom opp over 1 milliard i 2017, og det hadde vært en økning fra 23% i 2016. Så var det ytterligere økning i 2018 og 2019, men så viser det en nedgang etter det igjen. Og da er det Norsk Sykepleierforbund en artikkel der som er kilde. Det kom frem litt uenighet i, både mellom kommunene og innad i enkeltkommuner om behovet for vikarbyrå, som noen sier, da, og særlig de med stor geografisk utstrekning, at de kunne ikke klare seg uten vikarbyrå, for svært ofte så hadde de behov for sykepleiere på kort varsel, og det var den beste måten og enkleste måten å få tak i det på. Men flere hadde da, som del av sin kostnadsvekst, økt grunnbemanninger. Det var enten ny institusjon eller hjemmebaserte tjenester, eller begge deler. Flere hadde også økt grunnkompetansen og kunne vise til at de i alle fall i perioder har klart å fylle kravet med 40% av de ansatte i sektoren skulle ha utdanning minimum på bachelornivå. Flere hadde også fått sykepleiere med spesialutdanning, først og fremst til CAD-enhetene, og der hadde noen både lønnet sykepleiere underveis, de hadde fått flere sykepleiere med spesialutdanning, eller de hadde gitt stipender. Hvis vi da ser på siden her, så hadde det var ikke noe hopp fra Statistisk sentralbyrå viser utviklingen fra 15 til 19, hvis det ikke noe hopp i perioden 17 til 18 i hverken i årsverk for sykepleiere eller spesialt sykepleiere, bare en jevn vekst. Og flere hadde også brukt penger til kursvirksomhet og opplæring. Velferdsteknologi, der var kommunene kommet litt ulikt langt. Noen hadde investert mye. På et tidlig tidspunkt de nevnte at de hadde vært tidlig ute. Andre hadde fått kritikk fra sine politikere for at de var for sent ute. Så de hadde betydelig vekst da, til det i denne perioden her. Hvor det var flere som hadde etablert responssenter, de hadde installert sensorer av forskjellige slag, de hadde GPS, og noen hadde fått digitalisert alle pasientrommene i sykehjem. Men så ble det spesielt peket på utgiftene som går til drift og lisenser og vedlikehold, som ofte ikke er, eller som de mener ikke er godt nok debattert hvor mye det koster per år. Så kom det også fram litt variasjon i registreringsrutinene, om det føres på KOSTRA 253, 254, eller noen hadde på 241. Så at KOSTRA gir ikke et godt nok bilde der hvor det her er kommet frem hen. Det som vi da ser som kostnadsdrivere sånn oppsummert, det er at interne forhold så handler om demografi i kommunene, alle sammensetninger, helsetilstand i befolkningen, hva de har av tilgang til personell og tilgang til kompetanse, hvordan den enkelte kommune er organisert, og ikke minst dette med geografi, hvor de nå ligger plassert her. Men så er det også eksterne forhold med endring i lovverk, som forklarer mye, med nye tjenester, utvidelse av oppgaver, kompetansekravene som skal fylles, og rettigheter som
opparbeidet over tid. Også endring i statlig refusjon, og så det nasjonale kompetansemål som man prøver å fylle, og så flere har klart å fylle, og mål, politiske mål, altså helt for velferdsteknologi. Takk for oppmerksomheten. Og takk til deg, Therese Andrews fra Nordlandsforskning. Og da gir vi ordet rett videre til Universitetet i Oslo, avdeling for helseledelse og helseøkonomi, Terje Hagen og Trond Kjærbo. Vær så god. Prosjektet er delt i to deler, og vi skal si litt om de kvantitative analysene. Vi begynner da med å si noe om hvor sterk kostnadsveksten faktisk har vært. Og det vi ser her, som andre også har vært inne på, er at det har vært en kraftig vekst på omtrent 18% i perioden. Det er en langt sterkere vekst enn det var i kommunenes frie inntekter. Noe som tyder på at kommunene da måtte håndtere dette gjennom omprioritering og kanskje omstilling. Det er også en mye sterkere vekst enn vi ser i de samlede helseutgiftene. Det er også da de utgiftene som ikke tar med eller som kun tar med direkte helserelaterte helse- og omsorgsutgifter. Altså er for eksempel BPA og en del andre tjenester hjemme ikke med. Og i de samlede utgiftene så var veksten omtrent 5% i den samme perioden. Så jeg vil si at utgiftene til helse og omsorg har økt med omtrent 3,5 ganger så mye som utgiftene til helseutgifter samlet sett. Og det vi jo ser er at det er akkurat de utgiftene som jeg var inne på, altså de som går på tjenester hjemme, som er den, dette er da den største delen i den største delen av utgiftene til helse og omsorg, utgjør omtrent 45%. Og her ser vi at veksten har vært på ca. 20% i perioden. Veksten for i helse- og omsorgstjenester institusjon er på omtrent 7% i den samme perioden. Så det er helt tydelig at det skjer ting i helse- og omsorgstjenester til hjemmeboende som driver kostnadene oppover. Så er jo da spørsmålet om vi kan komme lenger ned i disse tallene og denne utviklingen, og finne en forklaring, eller i hvert fall kunne se noe om hvilke typer tjenester det er som har vokst. Og det vi har gjort der, er at vi har sett på data fra kommunalt bruker- og pasientregister. Vi har rensket de og sett på utviklingen innenfor en del tjenesteområder, med det formålet at vi skal kunne si noe mer om hva som ligger bak den veksten i helse- og omsorgstjenester til hjemmeboende. Og da begynner vi med langtidsopphold i institusjoner. Og der har jo utviklingen over tid vært slik at antall pasienter på langtidsopphold har gått relativt sterkt ned. Slik at den store omstillingen i kommunesektoren har jo vært at den har flyttet særlig eldre pasienter fra langtidsopphold i institusjoner og over i hjemmetjenestene. Det vi observerer nå, det er at den reduksjonen i brukere på langtidsopphold, eller pasienter på langtidsopphold, den har stoppet opp. Den figuren som vi ser her, den ser jo relativt kjedelig ut. Det er et nok så stabilt antall brukere per uke i perioden fra 2017 og frem til i dag. Cirka 33 000. Men bak dette skjuler det seg ganske store endringer. Det er selvfølgelig slik at de aller fleste pasientene som er i langtidsopphold, det er eldre pasienter. Så vi ser at om lag 75% av pasientene er over 80 år. Og som vi også vet, de aller fleste som er der er kvinner, og det reflekterer selvfølgelig at kvinner lever lengre enn menn. Men det vi også ser, det er at antall pasienter i aldersgruppa 80 år, over 80 år, er svagt fallende i perioden. Det blir faktisk redusert fra ca. 25.500 til 23.300 i denne perioden vi har sett på. Samtidig, og det er ganske oppsiktsvekkende, så skjer det økning i personer på langtidsopphold i alle øvrige aldersgrupper. Altså i aldersgruppene
0-17, 18-39, 40-59 og 60-79. Og som en funksjon av dette, så det selvfølgelig slik at da vil også gjennomsnittsalderen blant disse pasientene falle. Så den har gått ned fra 85 år til 83,3 år. Men som sagt, det først og fremst de eldre som fortsatt i disse langtidsoppholdene. Institusjonene i kommunene tilbyr jo også korttids- og avlastningsopphold. Og her har vi grafen over endringer i korttidsoppholdene. Det de tre nederste linjene her. Og så har vi avlastningsoppholdene i den gule linja på toppen. Det en del artige sesongvariasjoner. For det første så ser vi at når det gjelder alle tjenester, så det en reduksjon i korttids- og avlastningsopphold rundt juli- og nyttårstider. Altså nå. Det reflekterer selvfølgelig det forhold at i den perioden her så familien viktige omsorgspersoner og viktigere enn ellers. Det vi også ser, det at i 2020 så det et betydelig fall i bruken av institusjoner til disse tjenestene på alle disse fire variablene. Og dette fallet, det ser vi at det i februar-mars 2020, og det reflekterer selvfølgelig innslaget av koronaepidemien. Det som ligger bak dette antageligvis mange ting, men som vi husker så skjedde det også en reduksjon i sykehusaktiviteten i den perioden her, og det reflekterer at det blir færre utskrivninger av pasienter som på elektive opphold i sykehus. Men det reflekterer nok også andre ting, for eksempel smitteverntiltak i institusjonene, som gjør at kommunene blir mer forsiktige med å legge inn pasienter. Samlet sett så skjer det en økning av pasienter på tidsbegrenset opphold fra 7700 i januar 2017 og opp til ca. 8000 i januar 2020. Altså en markant vekst. Økningen i avlastningsoppholdet enda sterkere. Der det faktisk en vekst på mellom 25-30%, slik at vi ender opp med i overkant av 4300 avlastningsopphold i denne perioden. De pasientene som på tidsavgrenset opphold i hovedsak eldre pasienter, mens avlastningsoppholdet det særlig blant pasienter i aldersgruppa 0-18 år. Og her det en betydelig vekst fra 1400 opphold per uke ved starten av 2017 og opp til knapt 2000 opphold per uke ved slutten av 2020. Og gjennomsnittsalderen i den yngste aldersgruppa den er relativt lav. Den faktisk mellom 11 og 12 år. Så det som blir kalt helsetjenester hjemme, som en slags en samlegruppe av litt ulike tjenester. Den største gruppa her hjemmesykepleie, men her ligger også fysioterapi og et par andre tjenester inne. Det vi ser her, det at det jevn vekst. Det noen små nedganger ved hvert årsskifte i 2019 og 2020. Det kan ha noen datamessige årsaker som vi skal se nærmere på. Men i utgangspunktet så det altså en sterk vekst her. Antall mottakere her primært de som over 80 år. Så her det omtrent 64 000 brukere per uke. Og antallet her relativt stabilt i hele analyseperioden. Det laveste antall brukere finner vi i aldersgruppa 0-18 år. Men veksten i antall brukere faktisk sterkest i den gruppa. Så i perioden vi ser på, som altså en fireårsperiode, der det faktisk en vekst på over 100% i denne aldersgruppa. Og
Och detta är också väldigt intressant. Det är en betydlig växt i hälsotjänster i hemmet för alla åldersgrupper under 80 år. Och då ser att växten är på mellan 70% och 30% och alla starkast i åldersgruppen 18 till 39 år. Hvis vi går in på det antal timer som brukarna blir tillbjud, så ser vi att det är en ganska stark växt genom 2017. Så är det relativt stabilt i 2018 och 2019. Och så är det en reduktion genom 2020. Det är möjligt att detta har sammanhang med coronaepidemin, men vi tror väl egentligen inte det. Så här tror vi att det sker en lite hårdare rationering av andra orsaker, för exempel en generell stark växt i efterfrågan. Igen är det slik att den aller yngsta åldersgruppen försyner sig ganska kraftigt av tjänsterna, slik att antal timmar per vecka är faktiskt högast i åldersgruppen 0 till 18 år. Därefter så är det åldersgruppen över 80 år, cirka 10 timmar per vecka. Och i de andra åldersgrupperna så är det omlag 9 timmar per vecka, alltså i alla övriga åldersgrupper. Så har vi analyserat praktisk bistand, och där är det olika tjänster. Det jag har träckt fram här, det är de som får brukarstyrt personlig assistanse, alltså BPA-ordningar. Och som vi ser av den figuren här, här är en väldigt stark och jämn växt i hela perioden. Så det vi klarar att identifiera här är omlag 3400 brukare per vecka i begynnelsen av januari 2017, och det ökar alltså till 4300 per vecka vid utgången av 2020. Så det betyder alltså en ökning på cirka 30%. Och det är betydligt. Ikke overraskende så är det flest brukare i de middelbara åldersgrupperna, alltså 18-39 och 40-59 år. Och växten i antal brukare är starkast i åldersgruppen 18-39 år. Där är växten på 40% i den perioden som vi ser på. Antal timmar högast i de yngsta åldersgrupperna. Och för den gruppen här så är det också en betydlig växt i antal timmar i perioden. I åldersgruppen 18-39 år så är det faktiskt lika att en genomsnitt går från 75 timmar per vecka i starten av 2017 och upp till 120 timmar per vecka vid starten av 2020. Näst flest timmar är då i åldersgruppen 0 till 18 år, och det är växt i antal timmar i alla åldersgrupper som vi har sett på här. Så för att uppsummera väldigt fort: nedgången som vi har sett i antal patienter i långtidsopphåll i institution har stoppat upp. Samtidigt så har alltså antal patienter i institutioner på tidsbegränsat upphåll ökt. Så samlat sett så indikerar det, och detta var ju också en av konklusionerna i dessa case-studierna, att tillbudet av institutionsbaserade tjänster är ökande efter en lång period med reduktion. Växten är i midlertid ändå starkare i hemtjänsterna. Och det vi ser det är att växten med enkelt undantag är starkast i de yngre åldersgrupperna. Och med yngre så menar vi här alltså alla undantaget 80 år, så där är vi bägge två, Helge. Tusen tack för det, Terje Hagen och Trond Kjærbo. Då är klockan blivit 11:05 och vi tar 10 minuters paus, och så startar programmet igen klockan 11:45, 12:15. Vi ses.
Ja, då önskar vi tillbaka hit till KS och till lanseringen av rapporten Orsaker till kostnadsväxt i pleje och omsorg. Vi har med oss noen flere innledere, og den første som skal få ordet, det Grete Wold. Inntil nylig så var hun seksjonsleder for psykisk helse og rustjenester i Sandefjord kommune, men grunnen til at hun står her i dag, det at hun nyvalgt medlem av kommunalkomiteen, representerer Vestfold valgkrets og SV på Stortinget. Vær så god, Grete Wold. Tusen takk. Først tusen takk for invitasjonen, og tusen takk til KS som setter dette på dagsorden. Dette er jo et av veldig mange områder som det veldig lett blir synsing om, og kanskje spesielt vi som politikere bør jo fatte våre beslutninger på noe mer enn kvalifisert gjetting. Så det å gå ned på et detaljnivå på dette området her, sånn, det setter vi veldig pris på at man har gjort. Til den rapporten så er det klart at spørsmålet i forhold til hvorfor det blir som det blir, det er jo ganske enkelt. Vi får et økt behov, og med det så får vi et økt tjenestenivå, og med det så får vi selvfølgelig også et økt kostnadsnivå. Så blir jo det store spørsmålet, i hvert fall et av de store spørsmålene, blir jo, er det bare sånn det blir, eller er dette faktisk også en villet utvikling, og i det også en villet politikk? For å ta svaret først, det er helt klart at det er litt av begge deler. Først og fremst så er det jo slik at vi har en medisinsk utvikling som også gjør at vi redder flere liv. Det gjør også at det er flere mennesker som har krav på og rett til å få meningsfylte liv, og det skal de leve ute i en kommunal sektor. Og det igjen krever selvfølgelig sterke ressurser for å bygge opp det rundt den enkelte. Så får vi en eldre befolkning, og selv om denne rapporten jo først og fremst peker på at de store økningene kanskje også kommer til de som er i den yngre kategorien. Jeg ser det som gledelig at jeg selv er under 80 og sånn sett kommer i kategorien ung noen år til. Men allikevel så betyr det jo at vi får jo en demografisk en stadig eldre befolkning, og at det naturlig nok også vil legge press på våre helsetjenester på et eller annet nivå. Det må vi jo regne med. I tillegg så ser vi jo at behovet for mer ressurskrevende tjenester øker, og det er vel kanskje en av de store utfordringene som kommunene står ovenfor i dag. Og det handler om mange ting, men først og fremst igjen så handler det jo om at den enkelte med ulike og til dels ganske store behov på veldig mange forskjellige områder krever jo både en stor kompetanse, lang utdanning, ganske stor grad av bemanning, og til sjuende og sist da, så blir det også et behov for en form for samhandling. Og det å samhandle mange etater seg imellom, både det er også en tidskrevende og ressurskrevende oppgave, som utfordrer kanskje spesielt i store kommuner, hvor man har mange brukere og mange ting som skal henge ihop fra dag til dag. Så er jo denne situasjonen ikke bare noe som er sånn, men det er jo også en villapolitikk. Vi kunne valgt å gått inn for en billigere løsning. Vi kunne som samfunn hatt større sentrale institusjoner. Vi kunne valgt å bruke en økt grad av tvang. Vi kunne valgt å hatt en lavere kompetanse og tenkt at det var godt nok. Vi kunne valgt å droppe innføring av CAD-plasser, som er en krevende utgift for en del kommuner. Men vi som samfunn og som politikere, vi ønsker jo at flere skal kunne få lov til å leve lenge hjemme, og i det også ha meningsfylte liv hjemme. Og vi ser jo også veksten i antall timer til hver enkelt. Det viser jo nettopp at det er mennesker som har ganske stor grad av hjelpebehov, som fortsatt bor hjemme. Og vi vil at de skal fortsette å gjøre det. Vi ønsker at flere også skal leve selvstendig liv når de har behov for brukerstyrt personlig assistanse. Der ser vi også en økning. Det betyr også at det er flere, både yngre, men også eldre, som nå melder seg på til at de har et behov for mer daglig kompetanse, og de har forventninger om at de også skal kunne delta i samfunnet på tilnærmet lik linje som funksjonsfriske gjør. Vi ønsker at det skal være en høy grad av kompetanse. Vi ønsker at flere skal ha en lang og god utdanning. Vi ønsker flere spesialister også ut i kommunal sektor.
Vi ser press på lønnsforhandlinger, og nettopp det handler jo om at her får vi kompetente mennesker som også ønsker å gjøre en innsats I kommunal sektor, men de vil ha godt betalt for den jobben de gjør. Og det ser vi at det flere og flere innenfor fagforeningen som mener at vi ikke kan stille med I kommunene I dag. Så må vi også sikre forsvarlige arbeidsforhold og sikkerhet for den enkelte. Det har vært nevnt innenfor gruppen psykisk helse- og rustjenester. Vi har brukere der som også har en utfordrende adferd, som også krever at vi har flere på jobb, og ikke minst at vi har en god kompetanse til de som på jobb. Og til slutt, vi vil jo at det pårørende også skal leve egne liv. Det ble så vidt nevnt her at vi har ikke det samme behov rundt juletider, for da har pårørende kanskje et litt annet fokus I forhold til å ta vare på sin nærmeste. Men vi ønsker jo en høy yrkesdeltagelse, både av svigerdøtre, døtre og ektefeller. Vi ønsker at flere også kan leve liv utover det å være rene omsorgspersoner. Og da legger man også en økt forventning på at det offentlig sektor som også må bidra I større grad for nettopp å ivareta det. Så da leder vi oss inn til at denne politikken, det vi ønsker oss, det gir oss jo noen utfordringer. Det skal ikke jeg lage partipolitikk ut av dette innlegget, siden jeg sånn sett den eneste politikeren som får muligheten til å tale her I dag. Men det klart det med en svak kommuneøkonomi, og at det noe vi diskuterer mye I kommunalkomiteen, det ikke noe tvil om. Vi har jo også hatt nå høring inn til statsbudsjettet, og det jo noen ting som ganske gjennomgående, og det en for svak kommuneøkonomi, og det ikke minst et økt press på det med ressurskrevende tjenester. Det ganske gjennomgående, så det vi veldig klare over, at her har vi mye, mye mer å gå på. Så det jo en diskusjon rundt hvor store kommuner ønsker vi å ha. Hva innslagsfeltet på hva som en lønnsom drift på det? Vi har små kommuner som har vansker med å møte en del av disse utfordringene, og hvor man får en del interkommunalt samarbeid. Så spørsmålet om det en god måte å løse det på, kontra det å ha kommunesammenslåinger. Der skal jeg ikke mene for mye om det, men det klart at det også et område som man må se på hva som en mest effektiv og god måte å drive kommunal sektor på. Og så har vi en utfordring på rekruttering. Vi har for få hender. En ting at vi trenger penger, men vi trenger også de hendene som skal utføre tjenestene. Vi mangler sykepleiere, og vi står oppe I en fastlegekrise. Så hvordan vi skal legge til rette for, og at vi samarbeider med utdanningsseksjonene, så vi faktisk sørger for at vi får tilstrekkelig og god kompetanse også ute I kommunene, og at de konkurransedyktige I det, der har vi en jobb også som politikere å gjøre. Så ser vi jo da at så alle solemerker så får vi en eldre befolkning og ganske mange av oss som etter hvert kommer til å trenge ganske mye tjenester. Og da må vi organisere oss på en måte som faktisk tar høyde for det. Så blir jo da det store spørsmålet til politikerne da, sånn som meg, ja, hvordan skal vi løse dette? Jeg tror ingen har noen helt fikse og veldig korte eller enkle svar på det. Hadde de fantes så hadde vi lansert de for lenge siden. Vi har nok relativt likt mål, uansett I hvem retning vi har innenfor politikken, men vi har nok kanskje en litt ulik tilnærming på metodevalg. Og det første at vi må jo se på det med hvor det mest lønnsomt, og hvor det mest hensiktsmessig og forsvarlig å gi helsetjenestene, på hvilket nivå. Hvor mye bør ligge på kommunenivå? Vi har hatt en villa utvikling hvor vi nå får flere og flere tjenester fra spesialisthelsetjenestene. Samhandlingsreformen har jobbet I noen år. Det gjør også at press og forventningene på kommunene blir mye, mye større, både I forhold til å bygge opp antall hender, men også I forhold til økt kompetanse. Så spørsmålet hvor hensiktsmessig den pendelen der vi nå? Bør den til en viss grad noe reverseres? Det tror jeg noe vi nødt til å kikke på. Så vi veldig opptatt av dette med rekruttering. Vi nødt til å satse på rekruttering av helsepersonell, og det må vi også gjøre ute I distriktene. Det å bare sentralisere de beste utdanningene, slik at vi også trekker arbeidskraft fra distriktene og inn til de store byene, med fare for at de ikke finner veien hjem igjen, det også noe vi nødt til å ta med oss. Så kan du også nevne at jeg representerer et parti som også øker I vårt alternative budsjett økningen til kommunene ganske mye I forhold til det som ligger I budsjettet per I dag.
Så det dette med velferdsteknologi. Det blir jo veldig ofte pekt på som den store løsningen på hvordan man skal løse en del ting. Og det tror jeg nok absolutt en av veldig mange veier vi skal gå, helt klart. Men vi må også ta med oss at det å bygge ut velferdsteknologi ikke sånn i utgangspunktet på kort sikt bestandig like lønnsomt. Det at man bygger opp en stor digitaliseringsenhet kan fort også komme på bekostning av de hendene som vi har ute i tjenestene. Rammen der, den total, så hvor man på en måte vekter det. Det ikke gitt at det så mye penger å tjene på det på kort sikt, men det klart det en vei vi nødt til å utforske mye, mye større grad. Så mener jeg bestemt at vi har mer å hente på samarbeid med frivillig sektor. Så det ikke sånn at det frivillige sektor heller gratis. Det krever også, men det at vi har mer å hente her i landet på samarbeid med frivillig sektor og bygge opp et samarbeid som også går på høyere kompetanse. Ikke kun pensjonister, og ikke noe stygt sagt om pensjonister. De har reddet oss gjennom både pandemi og mye annet, men at vi også går inn imot en del yrkesgrupper som også kan legge ned noe frivillig arbeid i tillegg til det man faktisk også gjør i det offentlige og eventuelt også i kommersiell drift. Så det et siste punkt som jeg tenker jeg bare skal nevne. Vi trenger arbeidskraft. Vi helt avhengig av arbeidsinnvandring. Så den flyktning- og integreringspolitikken som vi driver i landet, den har også en direkte påvirkning på at vi har tilstrekkelig arbeidskraft. Og ikke minst at vi også får den ut i våre kommuner der hvor den faktisk trengs. Så det å tenke litt langsiktig der, det ikke sikkert at første generasjon som kommer nødvendigvis ferdig utdannede fastleger eller sykepleiere, men det kan godt hende at deres barn kommer til å bli det. Så det å faktisk tenke at vi trenger flere hender her i Norge, og at de finnes der ute, det også noe som vi må ta inn i det store regnestykket. Så det ikke dette her i hele og store bildet, og det ikke noe hverken fasit eller noe klu på det, men det i hvert fall et lite politisk bakteppe og noen tanker som jeg håper vi i fellesskap kan ta med videre fremover. Jeg tror uansett ikke at dette kun et faglig, eller kun eller et politisk, eller kun et økonomisk spørsmål. Dette vi nødt til å samarbeide om, så at vi har god dialog på alle nivåer, og at vi løfter alle steiner, og at vi gir åpne innspill til hverandre i hele den prosessen. Det tror jeg vi helt avhengig av. Så tusen takk, da tror jeg har brukt omtrent min tid. Og tusen takk til deg, Grete Wold. Da går vi videre til to andre forberedte kommentarer, og vi har invitert to av kommunedirektørene her i landet til å gi sine kommentarer. Kommunedirektørene har jo hovedansvaret for å forberede et politisk beslutningsgrunnlag for kommunestyrene. Hvordan skal man gi best mulig tjenester med de ressursene man har til de som trenger det, og samtidig ha en forsvarlig økonomi i bunn for kommunen. Det to fra ulike kommuner, og den første det kommunedirektøren i Stavanger, Per Christian Vareide, som vi har med digitalt på link fra Stavanger. Vær så god, Per Christian. Takk skal du ha, Helge Eide. Og la meg først takke for en interessant rapport, en interessant seminar så langt og interessante bidrag. Som kommunedirektør i Stavanger så kjenner jeg meg i aller høyeste grad igjen i de empiriske funn som rapporten viser til. Vi lager jo dette beslutningsunderlaget som ligger i handelsøkonomiplan hvert eneste år, og vi ser de samme utviklingstrekkene når vi skal beregne kostnadene for helseomsorg og foreslå inndekning og finansiering av disse. Vi kjenner igjen at til tross for en iherdig innsats i kommunal sektor i mange år om å sikre mer tjenester i hjemmet framfor institusjon, så har det fortsatt blitt slik at presset på institusjonsplasser har økt, og kostnader kommer til å øke i årene som kommer. Og det kommer også til å øke for aldersgruppen under 80 år, for at det som har vært hindringen så langt har egentlig vært å bygge kommunale boliger eller bofellesskap som grunnlag for nye tjenester. Det er det som er flaskehalsen. Når den løses, så kommer også kostnaden til å øke på bemanning og andre tjenester. Grovt sett så vil jeg tenke at problemstillingen som rapporten peker på er todelt. Det ene er spørsmålet som rapporten viser til, hva er årsakene til kostnadsvekst innenfor pleie og omsorg? Her tror jeg kanskje rapporten bedre på å forklare hvor enn kanskje hvorfor, men Grete Wold var litt inn på også hvorfor det øker, som jeg skal kommentere på. Og det andre er hvilke konsekvenser har nå dette for kommunesektoren, at de øker.
Det er to litt ulike problemstillinger, og hvordan vi angriper det vil nok være litt forskjellig. Når det gjelder den første problemstillingen, så deler jeg Grete Wold sitt resonemang om at dette er en villet utvikling. Vi er i aller høyeste grad en villet utvikling. Kanskje ikke samlet sett, men en og en så er det slik at de tiltak, de vedtak, de endringer i rettigheter og så videre som blir innført, de er jo villet hver for seg. Og rapporten beskriver også at det ikke er en enkelt faktor som kan forklare hele kostnadsøkningen, men det er summen av alle enkelttiltakene. Og det er åpenbart det er flere. Det ene er for det første bruk av rettighetsfesting som politisk virkemiddel. BPA-ordningen er et åpenbart eksempel på dette her. Men underliggende også er at den kostnadsveksten vi ser for brukere med behov for ressurskrevende tjenester, at den er økt. Og at mange regjeringer og ikke minst Finansdepartementet årlig prøver å skyve den kostnaden på kommunene, det er jo begrunnet i at dette er en rettighetsfestet krav om tjenester som det er vanskelig å styre unna. Det andre er at faglige standarder og statlig regulering av kommunal oppgaveløsning har også endret karakter over årene. Stadig kommer helsedirektoratet eller andre statlige myndigheter med faglige veiledere som for så vidt ikke er lov- eller forskriftsfestet, men i aller høyeste grad legges til grunn som vurdering av om det kommunale tjenestetilbudet er godt nok. Og i det skjer en gradvis kvalitetsendring fra at forsvarlighetskravet stadig skyves oppover mot en ideell løsning, og det medfører økte kostnader, og rapporten peker også på for eksempel krav om kompetanse eller krav om antall stedet ved bruk av tvang som eksempel på hvor statlige veiledere presser egentlig kostnader oppover. Så er det jo statsforvalterens stadig utvidet tolkning av hva som er forsvarlig. Og så er det, ikke glemme også, at spesialisthelsetjenesten selv fatter ofte vedtak om hva kommunen skal levere av innholdet, og det også sannsynligvis er noen ting som utvikler seg over tid og øker kvalitetskrav. Og så er det de statlige reformene, samhandlingsreformen er nevnt. Det er jo litt... Hvis man ser tilbake, så husker jeg jo når den ble lansert, og Bjarne Håkon Hansen og Vidar Steine dro på vekkelsesmøter rundt omkring i landet, så var det jo stor tilslutning til samhandlingsreformen, også fra kommunal sektor. Kommunene sto jo stort sett med åpne armene og ønsket flere oppgaver velkommen. Men så er det selvfølgelig slik at det kommunene fikk finansiert initielt, neppe er det som har dekket kostnaden underveis. Når det gjelder det andre problemstillingen, konsekvenser for kommunesektoren, så er det jo slik at i og for seg så hadde jo ikke, er det et problem for kommunesektoren at vi får flere oppgaver og at kostnader øker. Gitt at vi blir finansiert, og da vil kanskje mange si, nei, det er jo ikke et problem. Det er jo kjekt det, vi får flere oppgaver og det blir finansiert. Men det er klart, det er åpenbart en underfinansiering av både rettighetsfesting, reformer og økte statlige kvalitetskrav. Og det krever en omprioritering i kommunene, det er helt åpenbart, både innad i helse, pleie- og omsorgssektoren og mellom sektorer. Jeg synes rapportens funn på at det er jo faktisk i den brukergruppen eldre over 80 år at det faktisk kanskje kan se en viss nedgang i kommunale tjenestetilbud, og at det vrir tjenestene over mot yngre brukere, synes jeg er interessant, fordi at det er en påminning om en intern omprioritering innenfor pleie og omsorg, i tillegg så er det andre sektorer som må betale for dette. Men selv om vi fikk gjennomslag i Stortinget for fullfinansiering av statlige krav til kommunesektoren, så vil jeg likevel advare mot to forhold. Det ene er at, og det var også Grete Wold inn på, det er ikke mangel på penger som kommer til å bli problemstillingen for kommunesektoren fremover, det er mangel på fagfolk. Og jeg tenker at det begrenser hvor mye vi klarer å få til det gjennom innvandring, og det er veldig begrenset hva vi kan få til gjennom desentralisert utdanning. Det er jeg for så vidt for, men jeg tror ikke det kommer til å rekke. Og det andre er at demografiendringene kommer på toppen, for denne rapporten dokumenterer er at vi har en voldsom kostnadsøkning uavhengig av demografi. Og når den kommer, så kommer den på toppen. Og samlet sett så vil jeg komme med en litt dyster spådom. Dette er oppskriften på en kommunal kollaps. Den er garantert å komme hvis vi ikke klarer å snu denne utviklingen. Det kommer ikke til å være fagfolk, og vi kommer sannsynligvis ikke på lang sikt til å ha finansiert grunnlag for en slik kostnadsøkning.
Og det vil merkes i de minste kommunene først, og så egentlig spre seg til hele kommunesektoren. Derfor så har jeg lyst til avslutningsvis å reflektere litt over med spørsmålet hvorfor dette øker. Og hva den dynamikken som gjør at det blir slik? Det ene jeg har lyst til å starte med at det et velkjent faktum at summen av individuelle preferanser ikke samme som en mot samfunnets preferanse eller en kollektiv preferanse. De som leser Stortingets perspektivmelding kan jo godt lese den som et uttrykk for en form for kollektiv preferanse, for den viser i hvert fall at summen av utvikling ikke er bærekraftig. Men i praktisk politikk så legges nok ikke perspektivmeldingens perspektiver til grunn, for å si det slik. Det er mer de enkelte beslutningene som står foran den som ligger der. Og derfor så er det slik at konsekvensen av denne politikken, selv om den er villig, så er den kanskje ikke villig til sum, men den er villig en for en. Det forverres av at det ikke er, det finnes ikke noen instans som kan ta ansvar for, eller er i stand til å ta ansvar for den samlede effekten av de ulike tiltakene. Og det synes jeg, er et problemstilling vi må ta tak i. Det andre er at dette forverres jo ytterligere av at dette er fordelt mellom ulike forvaltningsnivåer, ulike instanser, fagmyndigheter og så videre. Slik at de ulike beslutningene fattes jo ulike steder også, og summen av disse har en dynamikk i seg som er ganske krevende. Den andre delen av dynamikken som jeg tror vi må bare erkjenne er det, det er egentlig at vi lever i et paradigme som vi har sikkert hatt i over 100 år snart, knyttet til utviklingen av vårt velferdssamfunn. Og vi er med gode grunner veldig stolt av det velferdssamfunnet vi har, og de gode velferdstjenestene som vi har utviklet. Og de har blitt utviklet over tid, stein på stein. Men det råde tankesettet er jo alltid at disse velferdsordningene skal utvides, ikke det motsatte. Det skal tilfalle nye grupper, jamfør diskusjon om tannhelsetjeneste. For de som allerede er innenfor velferdstjenesten, så skal de utvides og forbedres. For eksempel diskusjon om ventetider, de skal bli kortere, og tilgangen til helsetjenesten skal bli bedre. Og så er det slik at rettighetsfestningen og andre bruk og garantier opphever rasjonering som en mekanisme, sånn at du kan ikke lenger styre helsetjenesten utifra hva den tilgjengelige kapasitet er. Det er noe annet som skal styre det, og da vil kostnadsøkningen komme som et faktum. Og dette paradigmet eies jo av veldig mange interessenter, selvfølgelig innbyggerne selv, brukere, pårørende, folkevalgte, fagprofesjoner, fagmyndigheter, medie og revisjon til og med er eier av dette paradigmet. Slik at det er veldig få om noen som egentlig står imot og har en annen stemme inn i debatten enn det rådende paradigmet for velferdsutvikling, at det skal utvides og økes. Og i tider med relativt god økonomi, og det har vi nok hatt i Norge i mange år nå, så går jo den, så vil jo det selvfølgelig spiralen gå inn med. Og rapporten peker også på at den beste årsaksforklaringen til økte kostnader er egentlig økte ressurser. Altså, hvis BNP går opp, så kan vi være sikre på at helsetjenesten øker kostnader, og hvis den kommunale økonomien blir bedre, så tror jeg også de kommunale helsetjenestekostnadene kommer til å øke. Det må nesten en krise til for å endre et slikt paradigmeskifte. Og den tror jeg kommer, men jeg tror den kommer til å måtte rådes en stund før vi begynner å ta tak i de grunnleggende dynamikken som skaper dette. Og dette viser kanskje dessverre at det er litt forslitt sitatet om at veien til helvete er brolagt med gode intensjoner, og så er det en realitet når det gjelder kommunale helsetjenester. Takk for oppmerksomheten. Takk til deg, Per Christian Vareide, kommunedirektør i Stavanger. Og da skal neste kommunedirektør få ordet. Det er Bjørn Faukald. Han er kommunedirektør i Vestre Toten kommune, Innlandet fylke. Men i tillegg til det er han også leder av KS sitt sentrale kommunedirektørutvalg. Vær så god, Bjørn. Takk for det, Helge. Takk for fine innledninger fra dere andre. Og jeg kan jo sette og si at jeg er fullt enig i det Per Christian og presenterer det nå. Vi er kommunedirektør begge to. Jeg skal ta kanskje enda mer kommunedirektørperspektiv og enda kanskje litt mer økonomifokus på det. Jeg føler meg litt sånn forpliktet på det her. Jeg har lyst til å si først at dette er en rapport som mange har ventet på. Så takk til dere som har levert. Levert på en veldig god måte. Det er mange som stiller spørsmål om når kommer denne rapporten. Og det spørsmålet det dukker opp tydeligere når vi er midt inne i budsjettprosesser enn det gjør i resten av året. Det er funn og konklusjoner som bekrefter det vi har erfart i mange kommuner. Jeg må si at jeg finner meg veldig godt att, både i det som kommer i de kvantitative analysene, og ikke minst det som også er i de kvalitative.
Og der vet jeg også at mange andre kommunedirektører vil gjøre. Og som Per Christian sa, så er det en rapport som gir en del klare svar, men den inviterer også til å skape behov for videre oppfølging og analyse på en del områder. Og da tenker jeg at hensikten også er oppnådd med å få en sånn rapport. Den skal også være underlag for hva den skal jobbe videre med. Og det er bra at det både er en kvantitativ og kvalitativ måte til den i rapporten. Det synes jeg at den gjorde den enda bedre. Og jeg vet at det har vært ganske krevende for Terje Hagen og de andre med å fremskaffe gode kvantitative data, og all ære for det de har greid å få til der, og som gjør at vi kan ha troverdige analyser i rapporten. Jeg vil si at det som avdekkes og forklares, det er veldig viktig, og det er på mange måter også litt alvorlig. For her er det slik at det er en betydelig og vedvarende kostnadsvekst utover det som vi får demografikompensasjon for i kommunesektoren. Og for mange kommuner så har det belastet kommuner veldig tungt økonomisk over mange år. Altså selv om dette har vært en del av oppdrag og som det er umulig å på en måte spå fremtiden, så er det all grunn til å tro at denne utviklingen som er analysert her, selv om du kanskje har sett en utflating, og vil fortsette fremover. Rapporten jeg får fra de som jobber med 2022-budsjetter, den tilsier at her er det store utfordringer på det området i årene fremover. KS-økonomer har beregnet at den i veksten for denne fireårsperioden er på 8-9 milliarder kroner. Den har ikke tatt med 2020. Koronaåret er litt spesielt der, men det er snakk om store summer her. Jeg har lyst til å si det også på vegne av kommunedirektører og kommuner her, at når vi møtes, så er det med kostnadsveksten i pleie- og omsorgssektoren, hvordan vi skal løse de økonomiske utfordringene, hvordan vi skal jobbe med innovasjon og omstilling for å greie å håndtere dette fremover, det er på en måte sak nummer én. Og jeg opplever også at det er mye det samme når det jobber med det politisk og det er Gunn Marit, i alle fall i hovedstyret i KS, og så var i alle fall det i sist møte en veldig tydelig tema. Du må si det sånn at den veksten vi har sett her for enkelte kommuner, så har den vært med, jeg skal ikke si at den knekker kommuneøkonomien, men den er svært utfordrende. Og så er det veldig store forskjeller. Per Christian representerer en kommune med høye inntekter, har mer å spille på der, og det skatterike og kommuner, de vil ha en større forutsetning for å takle den i veksten enn det mange lavinntektskommuner vil ha. Jeg representerer en sånn kommune, og det er flere til enn i min region, og jeg opplever at det er krevende for alle de kommunene. Rapporten viser at veksten i antall brukere har flatet ut, men den stadfester også at det er stadig flere som har behov for kostnadskrevende omsorgstjenester. Og både omfang og bredde i tjenester til yngre tjenestemottakere forklarer mye av kostnadsveksten. Og dette er en utgiftsvekst som ikke fanges opp og kompenseres uten videre. Det tror jeg er veldig gjenkjennelig i mange kommuner, og jeg tror det er mange som synes at det er veldig greit at det dokumenteres i en slik rapport som møter. Så Per Christian har sagt, og det sa vel og Vold her, at det er jo en kostnadsvekst som er resultat av en ville utvikling. Det er resultat av politiske vedtak på nasjonalt nivå. Det er nevnt samhandlingsreformen, BPA-ordningen og andre rettigheter som vi har gjennom lov og, som er lov- og forskriftsfeste. Og det er sagt noe om måte, hvordan dette forsterkes gjennom de forutsetninger som blir lagt av statlige direktorater og hvordan statsforvalteren nå på en måte stadfester kostnadskrevende løsninger. Og da, når det er en ville utvikling, så sett ifra sin enkel kommunedirektør sier, så er jo konsekvensen av at nasjonale myndigheter også da burde være med å dekke de kostnader som dette medfører. Det har ikke vært gjort de siste årene. Rapporten den konkluderer med at samhandlingsreformen har gitt betydelige økonomiske konsekvenser for kommunesektoren. Og det er snakk om oppgaveoverføring over tid som ikke er finansiert. Og jeg leser ut av rapporten at det er et område som må beanalyseres grundigere fremover. Og det synes jeg er veldig viktig, da den oppgaveoverføringen som følger til samhandlingsreformen, den kan vi forvente at forsterker seg i årene som kommer. Gjennom dialog med noen sentrale folk i KS-areder så har vi opplyst at noen av de tydeligste tilbakemeldingene fra medlemmer, det vil si kommunene, det er påpeket om at statsforvalterens normgivende vedtak og utskrivningspraksis fra spesialhelsetjenesten, inklusiv psykiatri og rus,
Det er områder som oppleves og påvirker kostnadsveksten I sektoren I vesentlig grad. Og det dokumenteres jo da og gjennom den rapporten. Det blir litt, jeg hopper litt her. Men det noen som kanskje vil spørre seg om funnet av rapporten og vil være interessert av inntektssystemutvalget, som I full gang med sitt arbeid. Så lenge det snakk om penger og fordeling. Det vil det kanskje kunne være, men vi må huske at inntektssystemet, det I første rekke et snakk om, og altså, har som hensikt, å omfordele inntekter mellom kommuner. Det som realiteten her, at det må mer penger inn I systemet for å finansiere oppgaveveksten. Hvordan har kommunene da taklet den utviklingen av disse siste årene med så mange milliarder kroner I økte utgifter? Og svaret det flerdelt, men det ingen tvil om at vi har opplevd noen gode enkeltår med mer skattevekst, som har berget kommunene gjennom kostnadsveksten. Og dessuten, når du da har noen gode år, så det også lettere å prioritere til de lovpålagte tjenesteområdene. Så slik sett så har vi greid å håndtere det noen år, og året med skattevekst de har isolert sett vært gode dom, men de tildekker, vil jeg si, da, de underliggende utfordringene med sterk underliggende kostnadsvekst. Da kan det oppfattes da, som jeg kanskje klager på manglende statlig finansiering og det som hovedfokuset. Og det nok også et hovedbudskap, men vi må også som kommuner stille spørsmål om kommunenes eget ansvar for kostnadsveksten. Og det tror jeg riktig I en sånn sammenheng å gå inn og se på de faktorer. Hva med kommunens egen tildelingspraksis? Året med mer skattevekst har gitt oss litt handlefrihet, som Per Christian sier, så det lett å prioritere den type områder. Og så må vi huske på det at samhandlingsreformen har gitt kommunene nye oppgaver, mer økte oppgaver, og som krever økt kapasitet og kompetanse. Og dermed har kommunene prioritert inn ressurser på området. Da skal jeg snart gå inn for landing. Det som bekymrer kanskje litt fremover, da, det en slags trippelutfordring. For det vi ser her gjennom rapporten, at vi har en betydelig og underfinansiert vekst I tjenesten til yngre brukere. Den må vi forvente at fortsetter fremover. Samtidig så har vi utfordringer som vi vet vi har foran oss, med stadig flere eldre, og vi skal løse mange flere oppgaver på helse- og omsorgsområdet fremover. Og vi har det med oppgaveoverføringer knyttet til samhandlingsreformen. Så her må ting gjøres på annen måte. Vi må løse oppgaven på annen måte. Og jeg også tydelig på at det må ta mer penger inn til kommunene for å være med å finansiere de utfordringene på disse områdene. Men helt avslutningsvis, en veldig nyttig rapport som må følges opp. Noen svar gitt, mens absolutt behov for å jobbe videre, men forklare enda bedre hvorfor, og ikke minst hva som må gjøres for å håndtere denne kostnadsveksten og de utfordringene fremover. I Senter og kommunedirektørutvalg skal vi I alle fall følge opp dette rapporten. Det vet jeg det stor interesse for, og det det forventninger om fra øvrige kommunedirektører om at vi også skal gjøre. Og jeg vil anbefale flest mulig av mine kollegaer og andre som har interesse på dette feltet, ta og lese rapporten. Den veldig god. Takk for meg. Da sier vi tusen takk til Bjørn Faukal som siste innleder, og nå vil dere se at nå står hele panelet her foran, sammen med meg og Per Christian, fortsatt med på skjermen fra Stavanger. Og jeg har lyst til å starte litt med deg, Terje Hagen. Det jo påpekt I rapporten her at en viktig del av grunnen til at det så sterk kostnadsvekst, det jo at det en vekst I et brukerbehov, rett og slett på grunn av at det flere brukere. Så det også påpekt at noe av dette her langtidsvirkninger av statlig bestemte reformer, altså forhold som ligger utenfor kommunens kontroll. Men det jo også forhold her som lokaldemokratisk bestemt, eller I hvert fall påvirkbart. Hvis du tar helikopterperspektivet, kan du si litt skjønnsmessig basert på den analysen som gjort da, om forholdet mellom disse faktorene, hvor mye det som reelt sett påvirkbart ned på lokalt nivå av utgiftsveksten? En del nok det, altså. Jeg tror ikke jeg vil gå inn på en prosentvis fordeling mellom disse ulike forklaringene, men en del nok påvirkbart. Og grunnen til at jeg sier det, det jo at når vi sammenligner ulike kommuner,
som er relativt like, så ser vi at det er veldig store forskjell i kostnader per bruker. Vi har gjort en analyse for KS tidligere, der vi har laget prediksjoner på behovet fremover til 2050. Den ligger ute på KS sine hjemmeside. Der er det mulig å sammenligne kommunene innenfor den enkelte kostnadsgruppe. Og når en gjør den sammenligningen, så finner en også, vil en også finne ut at det er mulig å gjøre ting billigere i en god del av kommunene. Da tror jeg tenker jeg at jeg setter ballen litt videre til deg, Grete Wold, for du i din funksjon møter jo typisk da også ulike interessenter, brukergrupper, brukerorganisasjoner, som selvfølgelig er helt legitimt opptatt av sine rettigheter og gjerne vil ha forsterket det. Og de vil jo da typisk sammenligne tabeller på tvers av kommuner og peke på at det her er det ulikheter i ressursinnsatsen mellom ulike kommuner. Og så har du i tillegg da en operativ bakgrunn, sant, fra i hvert fall deler av dette feltet. Hvor relevant mener du, eller hvor viktig mener du det er å sammenligne ressursinnsats mellom enkelte kommuner som et kriterium for å sammenligne kvaliteten på tjenestene som gis i den enkelte kommune? Hvor relevant? Det er jo en sånn størrelse som er vanskelig, og som tidligere sa prosentvis. Det er jo relevant i den forstand at vi må jo også lære av hverandre og se hvordan vi løser oppgavene. Men så er det som har blitt sagt at kommunene er veldig ulike, selvfølgelig i forhold til størrelse, men også i forhold til geografi. Og ikke minst så vil jo en liten kommune med kanskje bare noen veldig, veldig få tusen innbyggere, med én bruker som krever veldig store ressurser, så vil man jo kanskje få en utgift som er helt uhåndterlig, og så må man gå ut kanskje og kjøpe den tjenesten igjen fra kanskje en privat aktør. Og så er jo da spørsmålet, er det da mer hensiktsmessig å løse den oppgaven kommunen i samarbeid? Og er det i så fall mulig, med tanke på at brukerne skal jo heller ikke skibbes fra Fredrikstad til Alta heller? Så det er noe med å på en måte prøve å finne løsninger, litt avhengig av hvor i landet man er og hvilke grupper. Men jeg synes absolutt det er relevant å se på det. Det er absolutt. Så hørte jo vi at Per Kristian Vareide, han avsluttet jo sitt innlegg litt sånn i en sånn litt dyster tone, hvis det kan være, si det. Sant? Vi er på vei mot en kommunal kollaps, sa han. Og tidligere stilte han vel spørsmål om grep som desentralisert utdanning og arbeidsinnvandring og sånt er tilstrekkelig til å forebygge den kommunale kollapsen. Siden vi da vet at her blir det de facto en manko på fagfolk, og det er hovedutfordringen i årene fremover, hva tenker du er hovedstrategier rett og slett for å forebygge denne kollapsen som kanskje disse fremskrivningene kan peke i retning av? Jeg tenker at vi har jo noen områder i verden som har gått igjennom akkurat den kollapsen. Vi har et område, en by i Italia blant annet, hvor alt kollapset fullstendig, og vi nå har fått en modell som veldig mange har reist til å se på, hvor det på en måte er rent en pårørende drevet drift. Jeg tror og håper i hvert fall ikke at vi kommer dit i Norge, men at vi ser på flere faktorer samtidig, og det er som du sier, arbeidsinnvandring og desentralisert utdanning fikser jo ikke hele dette på noen som helst måte, men det er en av mange brikker. Og så må vi jo se på dette med den rettighetsbaserte biten, oppimot det med kanskje mer brukerstyrte løsninger, og ikke minst lavterskel tilbud. Det er jo ikke gitt at alle brukere ønsker mest mulig til enhver tid på alle områder. Kanskje vil man tenke noe mer tillitsbasert tilnærming, noe mer dialog mellom den enkelte bruker, kanskje også finne mer kostnadseffektive måter å løse behovene på, er nødvendigvis å sette opp en hel masse rettigheter og så innvilge en ren vedtaksbasert bit. Vi bruker også ganske mye penger på tjenestekontor og utredningsenheter for å finne ut at ingen får mer enn det de akkurat har krav på. Kanskje kan det være en bedre måte å løse det på, også i samarbeid med den enkelte. Og litt videre til deg, Per Kristian. Stavanger kommune er jo blir veldig ofte brukt som en sånn foregangskommune eller eksempelkommune. I veldig mange sammenhenger. Og en sammenheng er jo leve hele livet. Hele denne reformen, leve hele livet, altså reform og reform, satsing i hvert fall, som foregående regjering satt i gang.
hentet jo sitt navn ifra Stavanger kommune sitt arbeid med å forebygge fremtidige omfattende pleie- og omsorgsbehov gjennom en helhetlig politikk. Og så viser jo rapporten her at enn så lenge, som jo du også selv sa, så jo ikke det liksom i eldreomsorgen at kostnadsbomben har låget. Det i yngreomsorgen. Det mulig, eller hvordan det mulig å tenke seg mer sånn leve hele livet metodikk også knyttet til yngreomsorgen, når vi vet at der det enkelte forhold som rett og slett ikke kan forebygges. Det en konsekvens av positive ting ved den medisinske utviklingen. Det en god spørsmål, Helga. Og takk for æren til leve hele livet. Og det jo grunn til å si at egentlig en samlet kommunesektor har jo egentlig jobbet veldig systematisk over mange år på å vri tjenestetilbudet til noen ting som både er bedre for brukeren, men også, kanskje til og med også er bedre for økonomien. Og det er en min situasjon som vi må lete etter. I hvilken grad får vi dette for de yngre brukerne, det er jeg litt mer usikker på. Altså, det mest lavterskeltilbudet som finnes er jo nettopp det som Grete Wold er inne på, nemlig at pårørende selv gjør en innsats. Og de gjør jo en betydelig innsats i dag. Den store trenden er imidlertid at de ønsker å gjøre mindre innsats. Og en del av kostnadsøkningen vi har er jo fordi at de pårørende ser at de klarer ikke å ta de tunge løftene og de store omsorgsoppgavene som de egentlig har gjort i mange, mange år. Og det er derfor jeg tror at utviklingen vil fortsette en stund fremover. Men det er også så, det som er hele leve eller livet-strategien, det er jo å se på hvilke ressurser har den enkelte bruker. Altså ikke starte med et sykdomsperspektiv eller et negativt perspektiv på hva trenger du hjelp til, men hva klarer du selv? Og det tror jeg vi sikkert må bruke mer, og vi har jo også i Stavanger, selv om vi er ganske fornøyd med resultatene og leve hele livet og strategien, sagt at det må revitaliseres og fornyes og forsterkes igjen og igjen og igjen, fordi vi må stadig finne nye måter å utnytte de ressursene som ikke minst brukerne selv har, og nettverket rundt brukerne har, det vil være en viktig nøkkel, men utviklingen går fortsatt i andre retning. Takk. Og til deg, Bjørn, du sa jo i innlegget ditt, selv om du nok pekte på at det var ting som skjedde over kommunenivået som var en viktig driver her av kostnadsveksten, så pekte du på tildelingspraksis, og at tildelingspraksis kan være ulik fra kommune til kommune med ulike konsekvenser for kostnadene, uten nødvendigvis at den tildelingspraksisen eller forskjellen i det fører til like klare forskjeller i kvalitet mellom kommunene. Og tildelingspraksis er jo noe som i noen grad blir bestemt overordnet av politisk nivå i kommunene, men i betydelig grad gjennomføres og praktiseres av administrasjonen. Så hva er kommunedirektørenes eller kommuneadministrasjons ansvar for å holde kontroll på at tildelingspraksisen ikke beveger seg mer enn hva som er forsvarlig ut fra kommunens økonomi. Jeg tenker at det hender jo om å ta et overordnet blikk på det i forhold til faktisk hva som er tildelingskriterier. Og det er jo delvis en politisk sak. Og på en måte ha en stor bevissthet på hvilke nivåer yter vi tjenester, og til hvilke kriterier legger vi til grunn. Og så tror jeg vi må litt vekk fra den gamle måten å tildele på, men vi hadde fokus på at vi hadde liksom en pakke med tjenester, og så gir vi så og så mange timer. Og da er vi over på det som Wold sier her, om at det handler veldig mye om se, på en måte, hvor mye kan brukeren selv yte, hva er det vi kan tilrettelegge med, hvordan kan vi på en måte greie å få yte tjenester på en måte som er veldig brukertilpasset, men også som på en måte da kan være mer økonomisk bærekraftig for å bruke det litt dårlige begrepet da. Jeg tror vi har et betydelig ansvar, kommunedirektører, å løfte deg inn mot det politiske for å være med og ta en diskusjon rundt kriterier, tildelingsopplegg og de tingene der. Så jeg registrerer at det skjer veldig mye på det rundt omkring i norske kommuner nå, med fokus på innsatstrapp, tildelingskriterier og tildelingspraksis. Så vi må være med å ta vårt del av ansvaret vi også i kommunen og gjøre det vi kan for å på en måte løse de utfordringene. Samtidig som det er et helt klart et sånt finansieringsbehov er som jo uansett må løses da. Takk. Og så tilbake til deg, Terje Hagen. Rapporten peker jo på at noe av veksten her
forklares med det kalles langtidseffekter av tidligere reformer, altså reformer som ble innført, og så ser man en kostnadseffekt over tid. Og det er jo pekt spesielt på samhandlingsreformen, og det er pekt på rettighetsfestinger, brukerstyrt personlig assistent. Nå var jo jeg i KS på begge de tidspunktene hvor de reformene ble innført, og vet at vi hadde grundige kostnadsberegninger av dette, og at reformen, i hvert fall de finansielle mekanismene knyttet til disse endringene, ble grundig kostnadsberegnet og fullfinansiert fra statens side på det tidspunktet som det ble innført. Så vi kan liksom ikke påstå at det er en underfinansiering knyttet til selve innføringen av de begrepene, men likevel er det altså en langtidseffekt her. Kan du si noe mer fra rapporten om hva er det som er bakgrunnen for at det likevel blir underfinansiert på lengre sikt, selv om de var finansiert på startpunktet, og litt om størrelse på det? Ja, det har vi for så vidt ikke gått så nøye inn på. Jeg tror som du sier at disse reformene i utgangspunktet var finansiert på en grei måte. Men det er også viktig å være klar over at hvis vi tar samhandlingsreformen, så ble jo det sagt alt når den ble innført, at dette er egentlig ikke en sånn one-shot-game-type reform. Dette er en retningsreform. Og det er på en måte den retningen som man har innført her, som gjør at dette baller på seg over tid. Og jeg tror også at selve reformene er på en måte, de går parallelt med en del andre utviklingstrekk, som gjør at kommunesektoren blir satt under et veldig sterkt press. Alle tre innlederne her har vært inne på viktige drivkrefter som rettigheter, standarder, forsvarlighetskrav, reformer og så videre. Men det er tre andre ting jeg tror vi må være oppmerksom på. Det første det er at hvis vi tar samhandlingsspørsmålet først, vi ser veldig sterke teknologiske endringer i spesialisthelsetjenestene. Og de teknologiske endringene, de har en entydig konsekvens i forhold til kommunesektoren. Og det er en konsekvens av at liggetidene går generelt sett ned. Bedre operasjonsteknikker, bedre anestesi, det gjør at liggetidene i sykehuset går ned. Norge ligger ikke i front i den utviklingen her. Går vi til Sverige, så vil vi se at liggetidene er enda lavere, og det er det jo også i mange andre land. Så vi må forvente fortsatt reduksjon av liggetiden her. Det betyr at kommunene får overført pasienter tidligere enn før, med et større rehabiliteringsbehov, og i enkelte tilfeller også et ganske stort medisinsk behov. Slik at selv om dette utgangspunktet var fullfinansiert, så er det altså en driv i retning retningen her, som gjør at kommunene får større utfordringer. To andre ting, litt kortere. Det ene det er at det er et krav om redusert arbeidstid i store deler av dette systemet. I dag ser vi det særlig blant fastlegerne, og dette tror jeg egentlig er hovedforklaringen på den fastlegekrisen som vi i dag ser. Mens en fastlege, når han ble tilsatt for, og det var ofte en han, etter reformen i 2001, så ser mens han da gjerne jobber 50, 60, 70 timer i uka, så er i dag krav at den skal nærme seg det som er normal arbeidstida. Det gir noen alvorlige utfordringer her. Så det er noen trender i tillegg til disse reformene og den rettighetsfestninga som vi har vært innom, som vil bidra til å øke presset på kommunesektoren. Per Kristian Vareide var veldig bekymret. Jeg deler hans bekymring, men jeg tror også det er mulig å håndtere dette. Altså. Det tror jeg. Men det krever stor grad av kreativitet her. Ja. Et spørsmål egentlig til alle dere andre tre her. Hva dere tenker om det. Det kan jo virke som om med de store utfordringene som ligger her, selv med all mulig satsing på velferdsteknologi, selv med nye radikale måter å tenke samspill med pårørende og så videre, så vil det rett og slett ikke være nok folk, først og fremst i helsetjenestene, til å kunne fortsette en utvikling av,
av i hvert fall bemanning i tråd med de framskrivningene som, som ligger der. Og da melder spørsmålet seg, det, altså, vil det være nødvendig eller ønskelig på et eller annet tidspunkt å ha en mye klarere definisjon av hvor går grensen for offentlig velferd? Som dere fører til selvfølgelig litt krevende politiske diskusjoner både lokalt og, og nasjonalt. Vi kan starte kanskje med Per Christian, som er bortest i hvert fall for meg, og så tar vi bort videre her. Vær så god, Per Christian. Ja, takk, Helge. Ja, altså, jeg tror altså, den diskusjonen kommer jo, om det kommer før eller siden, om det kommer før vi opplever det som den italienske kommunen som kollapset fikk det, eller om vi får det føle etter kollapsen, det er jeg litt usikker på. Men den diskusjonen vil jo tvinge seg fram, og det er interessant å se på, vi bruker begreper i kommunen som kommune 3.0 og samskaping, og den type begreper har blitt veldig populære i kommunene. Det har vi hentet fra Danmark, men i Danmark så har man jo brukt disse begrepene i stor grad for å se på en annen arbeidsfordeling mellom kommuner og innbyggere, på pårørende eller frivillighet eller andre som Grete Wold var inne på. Men i Norge så har vi diskutert veldig lite den type arbeidsfordelingen. Vi bruker heller den type begreper om medvirkning pluss, liksom det liksom ekstraordinær god medvirkning. Jeg tror vi er litt unna at det blir en politisk realitet, men jeg er helt sikker på at en del av løsningen ligger der. Takk. Vær så god, Grete Wold. Det ble sagt der at samhandlingsreformen er jo også en retningsreform, så sånn sett så kan man ikke isolert sett på en måte bare se en reform. Dette er jo på en måte en politikk på veldig mange områder, og så er det nok som det blir sagt at det vil jo tvinge seg fram en stor politisk debatt om hvor stor offentlig helsetjeneste skal vi ha, og hvor skal tyngdepunktet ligge, og hvor stor grad av offentlig virksomhet vil vi være villige til å betale for. Det er jo den rent økonomiske biten i det, og i det så trengs det også flere hender som vi har vært inne på, så det er klart dette må vi gripe an på flere områder, men jeg tror uansett at vi kan komme et godt stykke på vei hvis vi er villige til å satse på en sterk offentlig helsetjeneste, men vi også må være villige til å tenke nytt og samtidig tenke mer tillitsbasert og ikke på samme måte som vi kanskje har hatt tildelingsbiten fram til nå. Ja, jeg tror det er uunngåelig den diskusjonen. Og så tror jeg det blir viktig når vi skal planlegge fremtiden at vi ikke bruker bakspillet for mye, men å prøve å se litt fremover hva er det vi tror blir utviklingen. For 20 år siden så drev vi og planla heldøgnsomsorg i vår kommune, og da skulle 25% av de over 80 år ha heldøgnstjenester. Nå er vi nede på 15%. Vi går inn i en tid da medisin gjør sitt at vi lever lenger og er freskere. Jeg tror det går i en retning om noen ti år, at jeg tror det er så mange ti år igjen, der at kommunene står at mye mer av det som er en helsepleie med medisin, altså det som krever mest på det faglige. Og så har vi en teknologiutvikling, og jeg tror vi har noe med holdninger på oss som enkeltmennesker, som gjør at vi ønsker å styre mer av vår hverdag og i fremtiden. Så jeg har ikke svaret på hvordan det blir, men at det blir på en annen måte enn det har vært, og at de elementer som er nevnt her er viktige i denne sammenheng, det er jeg rimelig sikker på. Og det er fryktelig vanskelig å se at det er bærekraftig å gå videre i de sporene som vi er inne i nå. Det går rett og slett ikke. Da får jeg spørre helt åpent til slutt her. Er det noen her i panelet som nå synes de har et virkelig pangpoeng som de ikke har fått lov til å formidle den, og så er det en åpning for det mot slutten her. Vær så god, Grete Wold. Jeg er ikke overbevist om at det er noe pangpoeng, men det slår meg bare litt mens vi debatterer når vi skal tenke litt nytt. Og det ene er at vi har kriterier og båser i forhold til type rettigheter, men vi har også det i forhold til fagpersonell. Vi ser jo at det er en del kommuner som reiser rundt med hjemmebaserte tjenester, hvor noen reiser ut og steller såret, noen deler ut medisinen, noen hjelper til med å vaske gulvet, noen går ut med søpla, og noen driver støttesamtaler i forhold til psykisk helse. Kanskje har vi et potensial i forhold til å slå en del av tjenestene sammen, som gjør at vi kanskje får en ny form for omsorgsarbeider med en form for spesialisering i mye større grad, så vi også kan bruke det personalet vi har og utdanne på et lavere nivå enn det vi gjør faktisk kanskje i dag. Vær så god, Bjørn. Ja. Du er eneste politikeren her, så kunne du spille litt tilbake til. Jeg tror du er helt rett i det den sier her. Og jeg skal ikke
prate for mye knyttet til økonomi, men skal vi greie å gjøre den omstillingen, jobbe med de innovative tingene, ha litt handlingsrom til å finne de gode løsningene, så jeg veldig bekymret for den utviklingen som denne rapporten dokumenterer, at vi blir presset på økonomi år etter år. Da vil det begrense vår mulighet til å kunne komme inn på kanskje de sporene vi er nødt til å komme inn på fremover. Takk for det, og da skal jeg takke hver enkelt av dere, Bjørn Kristian fra Stavanger og Grete Wold fra kommunalkomiteen, Bjørn Haukald fra Vest Toten og Terje Hagen fra Universitetet i Oslo. Og da skal vår styreleder, Gunn-Marit Helgesen, få lov til å avslutte helt til slutt, og etter det så ønsker vi en fortsatt god dag til alle sammen. Ja, tusen takk til alle bidragsytere. Det har vært spennende å følge debatten, og det har vært en viktig rapport som er lagt frem. La meg starte med å si at siste ord er definitivt ikke sagt, fordi dette er et område vi har ønsket mer kunnskap om. Vi må vite mer om kostnadsdriverne, og veldig mye ligger nå i den rapporten som KS kom til å bruke i konsultasjoner med regjeringen, og også for å dokumentere behovene for kommunal sektor. På veldig kort sikt så tenker KS at vi må i alle fall, kommunen må få ressurser til de oppgavene de faktisk har pålagt og yte til innbyggerne i dag. Og hvis jeg da starter med toppfinansieringsordninger for ressurskrevende tjenester, så har den vært underfinansiert i veldig mange år. Noe av kuttene ble reversert nå i den nye tilleggsproposisjonen, men det er ingen tvil om at det er fortsatt et stort gap mellom hva den koster og hva kommunene får. Så det er ganske problematisk når regjering og storting forventer at kommunene skal levere mer og bedre tjenester, men ikke overføre ressurser som følger med. Så kostnadsdekning fra statens side er i det korte bildet en helt nødvendig faktor. Så må vi selvfølgelig sørge for at kommunene har tilstrekkelig med handlingsrom og midler for å håndtere de oppgavene som er blitt overført eller lovpålagt de senere år. Det er faktisk sånn at kommunene kan ikke fortsette å ta imot oppgaver hvis ikke det følger ressurser med. Og så er jeg jo helt enig i, og det foregår kontinuerlig i norske kommunestyrer og i norske kommuner, hvordan kan vi jobbe smartere og bedre, og det må vi bare fortsette å diskutere. Så har jeg bare lyst til å si at for KS en del så er det ikke bare snakk om lov- eller regelverksendringer. Det er summen over endringer over tid, som for så vidt også Hagen var inne om. Det er noe med når vi vedtar en retningsreform, så ser man jo at utviklingen går, og så ønsker vi større kvalitet, bedre tjenester alle sammen, og da blir det ofte økte kostnader som følge av det. Så det siste spørsmålet som Helge Eide reiste til panelet var jo, hva skal vi gjøre mindre av, eller kan vi fortsette som nå? Er det bærekraftig velferd? Vi tror ikke at det er bærekraftig velferd. Det er bare starten på den diskusjonen, som vi ser det fra KS sin side. Så det blir en debatt som vi må fortsette. Men avslutningsvis, tusen takk til Therese, Terje og Trond, det var tre T-er, for en veldig viktig rapport. Dette gir oss kunnskap og mulighet til å diskutere og utvikle våre argumenter overfor regjering og storting. Tusen takk til alle bidragsytterne. Det har vært utrolig spennende å lytte til dere. Og takk til Helge som har ledet oss gjennom dagen på en veldig god måte. Så takk for alle som har fulgt med. Vi lover i alle fall for KS og CD å fortsette å følge opp dette, slik at kommunene kan fortsette å levere gode velferdstjenester til våre innbyggere. Så takk for i dag, og ha en fortsatt fin dag.